På 1990-tallet var Vigmostad-folk i Lindesnes kommune uenige. Bygda var nærmest delt i to, ja, mellom Vestheia og Østheia. Striden sto om å ha den høyeste toppen. Østheia påsto hardnakka at det var Solekringla. Ja, det var jo et vedtatt faktum. Vestheia protesterte. Selvsagt var det Bronehei. Det var nok Vestheia som hadde rett, og toppene skiller faktisk 20 meter. Likevel er det Solekringla denne filmen skal handle om. Jeg heter Elisabeth Seland, og dette er min kanal Elsa Visits, der jeg drar rundt på Sørlandet til steder som er verdt å se. Selv om Solekringla ikke er Vigmostads høyeste topp, er det likevel et fint turmål. For å komme dit må du ta av fylkesvei 460 fra Spilling mot Hedland. Etter 3,5 kilometer sving til venstre på Oppsalveien, 3 kilometer senere kommer man til en grusvei på høyre side, og en gruset parkeringsplass på venstre side. Turen starter her. På turen kommer man forbi mange slags landskap. Først, etter bommen, følger man et skogsvei, før man kommer til både myrlandskap og dyrka mark. Det er en litt bratt bakke, men ellers jevn og grei stigning, som passer både for store og små. Det er traktorvei nesten til toppen, men etter det siste jordet blir den mindre farbar for kjøretøy, og det siste stykket er kun en sti. Når man kommer til et område med mer fjell, kan man kanskje bli lurt til å tro at man er fremme, for her er det usedvanlig mange varder. Her står det også en flott gapahuk, som man selvfølgelig kan bli svært fristet til å ta nistematen sin i, hvilket man også selvfølgelig kan gjøre, før eller etter man har besøkt toppunktet. Dessverre er ikke utsikten så god lenger fra toppen med varden. Busker og trær har tatt mye av utsikten. Likevel kan du faktisk se til havet, og noen heier i horisonten. Ved varden har det tidligere stått et trigonometrisk punkt. Boltene i fjellet etter dette finnes fremdeles. Disse ble brukt til oppmåling før GPS-ens tid. Når man sto på en, hadde man fri sikt til to andre. Prinsippet er at kjenner du avstanden på to sider og vinkelen i en trekant, kan du beregne avstanden på den tredje. Sånn ble hele landet målt opp i sin tid. De viktigste punktene hadde varder, sånn som på Florvarden. I dag kan man finne nøyaktig posisjon ved hjelp av GPS, så trigonometriske punkter brukes ikke lenger. Mange av de er tatt bort, men noen av de er tatt vare på av nostalgiske årsaker. Turen til Solekringla er 2,6 kilometer tur-retur, og løypa er godt merket med blått. Det står også en postkasse ved varden som du kan registrere deg i. Konklusjon. Kanskje slår ikke dette toppunktet noen rekorder, men har du lyst på en trivelig skogstur som ikke krever alt for mye, og krysser av en enkel topptur på lista di, og er det moro å nå en varde? Da er Solekringla en tur for deg. Solekringla varde anbefales. Har du vært på Solekringla? Kommenter gjerne i kommentarfeltet og fortell hva du syns om stedet, eller spør om det er mer du har lyst til å vite. Kom gjerne med tips hvis du har et sted som jeg bør dra og lage film om, og abonner gjerne på kanalen min hvis du har lyst til å se flere sånne videoer.